Året er 1979. Verden har discofeber, og 14 år gamle Åsleik har regulering. Og musikken er... Ah, det sykt fett! Dette veldig bra! Village People for meg er tenntreff disco i kjelleren på Chateauneuf. Man har egentlig bare lyst til å stå og hoppe opp og ned og løfte hendene i været. Og ha på seg skinnjakke. Vi skal prøve å lage koreografi hvor vi holder i hånd hele tiden. Vi tenkte at det med håndjern kunne være en... Koreografisk utfordring. Sånn, men du må stå helt riktig. Sånn. Da blir det en del. Du ser den. Jeg ser den, altså i teorien er jo dette en kjempekoreografi. Vi håper jo at vi får et kostyme som matcher dette her, rett og slett. YMCA. Så ser vi om jeg slipper henne løs til lørdagen. Han, Åsleik Engmark og Nadia Hamidskaya kommer til dansegulvet for sin cha-cha-cha. Yourself off the ground and said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy, young man. There's a place you can go. I said, young man, when you're short on your dough, you can stay there, and I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the Hva skjedde der? Du er fengslet. Thor, jeg regner med at du faller for uniformer. Det er kanskje for få av de i Oslo i dag, men for å komme til dansen, så er dette klasse. Showet er klasse. Du har utviklet en rytme som er helt fantastisk. Egen rytme på gulvet. Du danser dine egne ting hele veien. Du har skuldrene nede, du danser ned i gulvet, akkurat slik vi ønsker å se. Det jeg skulle ønske at du hadde rettet på, du går bevegelsene litt for langt ut noen ganger, det blir sleivete, hvis vi kan få orden på det. Men jeg venter med de store, store tingene til standarddans. Yes, flott, Tor. Da skal vi høre Karianne også. Ja, Åsleik, jeg kan bare fortsette der hvor Thor slapp, fordi musikken i cha-cha er jo veldig tydelig på biten, og det er viktig at bevegelsene gjenspeiler det. Og det synes jeg de så absolutt gjorde, og artisteriet ditt er fortsatt 100% på plass. En veldig bra prestasjon. Stor applaus til Åsleik og Nadia. Nå kommer det løs da. Ja, god stemning blant dommerne, og det hører faktisk også med at denne låta YMCA har en danse-Guinness-rekord. Det er den låta som flest mennesker har danset til på én gang. 44 000 mennesker danset samtidig til YMCA i USA i fjor. Vil du sette stemmerekord, så stemmer du på Åsleik og Nadia ved å bruke nummeret som står på skjermen nå. Hei! Det er en fri mann! Ja. Vet du hva? Jeg begynner å lure på om jeg snart må begynne å jekke dere to ned, hvis dere skal fortsette å få mer ros som dette her hver uke. Nei, det er... Fy søren, det var vanskelig. Den løsnet.
Gjorde hun det? Midt I dansen. Og så sånn, nei, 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 sitt på, sitt på. Den eneste fanget av politi som prøver å få til å sitte I håndhjernet, I stedet for å, ja. Veldig snill fang. Nadia, du har skrevet et fantastisk innlegg på bloggen deres denne uka her om blikk, og at dere faktisk kan snakke til hverandre med blikk. Hva slags blikk det nå? Det kan dere... Nå han veldig spent, og veldig lett ut at vi gjennom den, ja. Og jeg veldig stolt. Jeg må det senest spekt da. Ja. Hun veldig fornøyd at jeg ikke gjorde flere feil, det blikkene sier. Ja, yeah, baby, det må være bra. Ja, det veldig bra. Et det... lite titt på en bilde til slutt, Åsleik. Ja. Se her, ja. Ja, det jo da tenårene det handler om I dag. Hva ja. Helt kort var den hårsveisen her? Du, det var, jeg skulle begynne første, så tenkte jeg, her det bare å klinke til, så lærerne ikke liker meg med en gang. Og det hjalp det. Fantastisk. Ja. Det bra, kan vi liksom sitte og gruble litt på, men ikke nå. For Åsleik og Nadia har fått 36 poeng, 37 poeng, så vi lurer på, blir det 38 I kveld? Ja, Marte, dette dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 8. Tor Fløysvik. 8. Karianne Svensen Gulliksen. 8. Og Christer Tornell. 8. Åsleik og Nadia har flere dansetriks på lager, og for å se dem må du ringe 829 49 104 eller sende tallet 4 til 6400.